tirsdag 22. februar, og hele Norge ruster seg til en forventet seiersfest på 4x10 km stafett. Og Sture Sivertsen kommer sammen med Finn Mika Myllylä i teten inn til første veksling. Men den italienske veteranen Maurilio De Zolt har holdt overraskende godt følge, og sender Marco Albarello ut bare 10 sekunder etter Vegard Ulvang og Harry Kirvesniemi. Og her er Albarello som, ja, som kjører på Vegard, men han har hengt seg bra på Vegard. Ja da, det er, han følger flott. Ikke noe problem. Og så skifter vi start. Ja, oi, sang! Oi, pass der, Vegard, gå på siden og forbi. Og dette er dramatikk. Hva er det nå? Er det en stav de bytter der? Ja, da har de byttet en stav, og så prøver Vegard seg opp på siden av Albarello. Vi vil komme opp i tet igjen, Vegard, og nå synes jeg Vegard virker kvikk og fin igjen. Italia vil lede en meter foran Norge og en meter foran Finland etter to etapper. Og så er Thomas Alsgaard, Giorgio Vanzetta og Jari Räsänen ut på tredje etappe. Og så er det... Thomas, han tar føringen fra start. Oi, han tenkte å avgjøre det andre det her. Se nå. Har gutten bestemt seg? Se nå. Ja, Harald Grønningen. Se nå. Nå skjerte gutten, ja. Sånn skal det være. Helt riktig. Oi, sånn, se her nå. Han har et voldsomt tøft omslag. Hva snakket med i dag, du, Harald? Du visste dette her, du. Ja, har alt under kontroll, sånn, ja. Men vi er ikke i mål ennå. Nei, påminnelsen til Harald Grønningen var svært klok, for ved veksling var Thomas Alsgaard falt ned til tredjeplass, men like bak Finland og Italia. Det ville bli et gedigent slagsmål på siste etappe mellom Isometse, Fauner og Bjørn Dæhlie. Her kommer de. Og hvor blir det av Finnen? Ja, Finnen har da problemer. Ja, han har problemer. Han har ikke vært helt frisk dessverre, Isometse, som jo spurtslo Fauner i Holmenkollen. Men Dæhlie kjører stadig frisk. Og Dæhlie vet at han helst ikke vil komme inn på stadion samtidig med Fauner, så han må prøve å få en uke før spurtoppgjøret. Ja, det der kommer til å bli vanskelig, for Fauner er ikke lett å henge av. 80 kilometer. Det er tøff, Bjørn. Du er dristig nå. Nå gjør han siste forsøk. Han gjør det, ja. Han satser nå. Kom igjen, Bjørn Dæhlie, da. Hvis du... Nei, ja, han gjør det. Han klarer ikke å komme fra, vet du. Nei, det viste seg å være helt umulig for Bjørn Dæhlie å bli kvitt Silvio Fauner. Og da ikke det nyttet, forsøkte Dæhlie en annen variant. Han reiste seg opp for å slippe italieneren forbi, men Fauner ville ikke dra. Men til slutt lyktes Bjørn i taktikken med å få Fauner forbi. Men nå er det siste oppløpsside, og nå skal de spøttes. Og kom igjen nå, Bjørn. Nå må du finne deg spor og gå ut til siden. Kom igjen, Bjørn. Sett inn spurten nå, Bjørn. Han er rolig og fornuftig forløpig, Bjørn. Han mister ikke hodet. Øker han takten. Se på Bjørn. Han øker takten og går ut til siden. Og Bjørn er opp på siden av Fauner. Og kom igjen, Bjørn. Men Fauner er rask han også. Og Bjørn er litt på etterskudd. Men så sender han i kjempekreftene. Og Fauner er foran. Og Fauner vinner. Italia vinner. Italia vinner sin første gullmedalje i herrestafett. Og det er fantastisk godt gjort av Silvio Fauner. Og slår Bjørn Dæhlie fra tet.